dag. Klokken den 3:50. Og vi skal snakke om mat og vin, for det skal det konkurreres i Bergen denne helga. Det er en konkurranse for unge folk innenfor kokkekunst og innenfor vinfaget. Og jeg har fått besøk av tre karer som skal delta i dette i løpet av helga her i Bergen. Det er Tim Drew. Du kommer fra selveste Tjuvholmen i Oslo. Det er jo finslige greier. Hva er det du skal bidra med her? Ja, det der er sånn Tjuvholmen Sjømagasin. En veldig fin sånn sjømatsrestaurant på, i Oslo. En av de beste der som dere har på besøk. Gjerne komme og finne oss. Vi har også en av de beste vinkartene der, så det med å jobbe der med vin og sånt, det litt av en utfordring. Vi har 730 forskjellige viner på kartet. Du er såkalt sommelier, som er en vinkelner, en som kjenner vin godt. Så det min jobb der, liksom, for å hjelpe folk til å liksom... altså det som jeg liker å forklare det, sånt, er liksom, det er en slags tipping, på en måte. Altså du legger liksom, det store priser på vinkartet, det står at du skal tippe 600 kroner, du skal tippe 1000 kroner, 1500 kroner, og hva som helst, om at du kommer like den vinen. Min jobb er da for liksom, den der fyren som står ved, liksom, med hestebanen og sånt, og som sier liksom, ok, den her hesten kommer vinne best. Noe sånt. Jeg har den type jobben, jeg kommer å si til gjestet litt sånn, ok, du kommer ikke like den her vinner best. Jeg kan ikke garantere den, men jeg gjør det en mye bedre sjanse for at du kommer liksom vinne på den her tingen. Men du må jo ha smakt en del viner, Roger. Ja, jeg er litt innimellom. Jeg er litt av en profesjonell alkoholiker, kaller jeg meg selv for. Men det blir jo en del jobbing med smak og sånne ting, så det er jo utfordring med smak. Har du peiling på hvor mange viner du har smakt? Nei, ikke, ingen aning. Flere hundre, kanskje flere tusen på den her tiden. Så har vi to andre som kommer fra Trøndelag, plassen som ikke alltid hadde peneste navn, i hvert fall ikke på engelsk. Scandic Hell jobber dere på, det er Ørjan Berg og Stian Viken, og dere skal altså lage mat og konkurrere i det. Hva er planene for morgendagen for deres del? Nei, planen vår er å konkurrere, gjøre det beste vi kan. Hva er det vi skal lage? Vi skal lage, vi har jo fått en oppgave, der det står hva vi må bruke, og hva vi kan bruke. Så da har vi satt oss ned og skrevet en menu utifra det, og da er det på forrett blant annet kveite, som blir melkeforsert med fritert kveitefett og en fiskebuljong. Så har vi også på hovedrett, som da er andebryst, som var oppgaven, med eple, og da har vi valgt å steke andre brystet ble inn i panna, og så kjører vi på med en eplesaus og litt spinat og pastinakk og veldig fint sånn da. Jeg kjenner begynner å bli sulten da. Det blir litt matpakking da. Det er veldig. Og så har du med deg assistenten her. Er du liksom slaven hans når, både når dere jobber til daglig og i morgen? Nei, det er oppgaven min er jo forberedt til å gjøre Stian. Hvis han sier at jeg skal hente deg da, det er min oppgave å hente, men at jeg skal måle opp noe, så skal jeg hente. Det er min oppgave å gjøre her. Men det er to forskjellige konkurranser. Dere lager mat, og du skal konkurrere i sommelierfaget. Og hvordan foregår en konkurranse der? Ja, det som skjer er at du har forskjellige deler. Du har først og fremst en sånn kunnskapsstil, eller en ren teori, en sånn multiple choice spørsmål. Der du har liksom, det kan være hva som helst over hele vinverden. Men så går det også til en smakingsdel, der du må beskrive en vin som du ikke har peiling om. Du kan se på vinen, du kan smake på vinen, og sånne ting, men så må du beskrive det så mye detaljer som du kan, uten å faktisk vite hva den er, og så forhåpentligvis komme fram til faktisk hva den er, om du er heldig. Så videre om, så har du liksom mer tekniske greier. Du har også litt sånn dekantering, det med å helle vin fra en vinflaske til en sånn dekanteringsflaske, åpne vinen og sånt. Det er en veldig sånn riktig prosedyr. Så lufta vinen? Ja, for å lufte vinen. Du må gjøre det på riktig måte, du må ikke ødelegge korken, du må ikke ødelegge vinen, du må ikke ta til vinen på gulvet, så klart. Og alt det der, og du må, det er visse sånne prosesser som går. Men du har tatt med deg vin inn i studio her, det? Ja, det har jeg. Jeg var litt tørst, så jeg tenkte du kanskje kan du dele det her med meg, om du vil. Ja, jeg kan vel bare smake, men det er fortsatt arbeidstid her. Ja, ikke sant, ikke sant. Så har jeg en liten risling her som jeg smaker på. Ok, og nå er jeg ingen vinkjenner, men en risling er jo godt. Det er det. Så dette her er en sånn halvtørr risling fra Pfalz-området. Pfalz er litt som det som jeg liker å kalle for en Chablis-aktig område i Tyskland. Veldig, veldig mineralsk preg i jorden der. Veldig mye kalkinolje i jordsmål. Og så du får ofte den pregen inn selve vinen. Du får liksom en litt sånn salta smak på tungen, en god sånn litt fruktsødme, og en veldig fruktig vin, det er veldig typisk risling i seg selv, fruktprofilen er alltid på høyeste nivå.
Men dere kombinerer ikke konkurransene her, for mat og vin hører jo i sammen. Hva gjør dere på vinsiden med det dere skal lage? Det er jo ikke noe, det er jo ikke noe vinservering for årets del, da. Jeg er usikker faktisk på hva det blir gjort med drikkeservering til maten. Men, du bør kanskje troppe inn og hjelpe av de temene? Ja, absolutt, absolutt. Jeg kan sende fakturer etterkant også. Ja. Men hvor viktig er denne konkurransen som dere skal være med i Bergen i helga? Den er jo veldig viktig. Det er jo til å se en internasjonal organisasjon som avholder konkurransen. Og så er det jo den nasjonale delen av det. Vinnerne, i hvert fall av Dune Chef, da, som da er kokkedelen av konkurransen, de vinnerne der og samme som Allier, de blir jo sendt videre til internasjonale konkurranser senere i år, som representanter for Norge. Så det er jo, hva vil det bety å få et sånt oppdrag hvis den skulle vinne? Det vil jo være veldig stort, både for enkeltpersoner og for egentlig, ja, for veien videre fremover også. Det er jo til folk unge arbeidsfolk som er ute og konkurrerer nå. Dette med både konkurranser, Bokustor, vi har Ørjan Johannesen her fra fylket som er nylig vinner der også. I hva grad er dette et fag som dere er stor interesse om for tiden? Det blir jo bare større og større. Sånn for oss, vår del, der vi jobber, så er det jo veldig stort fokus på det. Nesten alle kokkene på hotellet, de på med konkurranse og følger veldig tett opp imot dem som gjør det, så det blir jo som sagt bare større og større. Ørjan, hva er det verste som kan skje i morgen hvis noe går gale? Nei, at det er nesten noe på gulvet, sånne ting. Jeg håper at det ikke skjer, men det skal ikke skje. Ting skal gå bra i morgen. Og for din del, Tim, hvis noe går galt, hva er det som går galt da? Ja, da blir det mer eller mindre sammen. Det verste som kan skje i restauranten er at noen ting går i gulvet. Altså vinflaske, dekanteringsflaske, eller om jeg bare bommer helt på vinsmaking. Jeg begynner å tenke at det er en helt annen vin enn det er. Så kan jeg begynne å forvirre meg selv, og komme frem til feil resultatet. Jeg ønsker dere lykke til, både i konkurransen i morgen, og hvis noen av dere skal gå videre til en internasjonal, så ekstra lykke til. Tusen takk for at dere var med her. Takk skal du ha. Jeg kommer med Gabrielle. Yes! Bra. Tusen takk. It's a wrap. Vi beholder den her til senere.